Først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Entreprenørselskapet Harald Kapstad AS ble etablert i 1969 og har over 25 ansatte. De er totalleverandør innan bygg og anlegg, omsetter årlig for 60-70 millioner. De utfører det praktiske arbeidet og kan også stå som ansvarlig søker og hjelpe deg med å planlegge, prosjektere og tegne planer til minste detalj. Alt i en prosess der de setter dine krav og ønsker høyest. Du møter en positiv, ryddig og løsningsorientert gjeng i et flott arbeidsmiljø. Denne gjengen klarte for eksempel å bygge flerbrukshallen på Hallbrenn 500 000 under budsjett. Eller støtter Harald Kapstad AS opp under mange lokale lag, organisasjoner og arrangement, og de bryr seg virkelig om lokalmiljøet vårt. Ta kontakt for en prat om dine planer, slik at de kan hjelpe deg fram til et komplett og ferdig prosjekt. Ok, og vet du hva, hvem er god knall? I dag har vi med oss Helena Bremer Farsund. Hei. Velkommen i studio. Tusen takk. Hun er gift, hun har 6 barn og ventende barnebarn. Artist, musiker i lag med bestevenninder, distriktsmester i trekspill og god plassering i gammel dans og duett på Norges nivå. Jeg skal heller korrigere deg etter hvert. Ja, det kan du gjøre. Det er så mye at du notere. Kabaret og teater, liker å stå på scenen, klovn, toastmaster, visvert konferansier, kunstmaler, showforfatter, bokforfatter, selvstendig næringsdrivende, opptrer som huldri, 25% fast ansatt miljøterapeut, men jobber ca. 150% der også. Fritidsresa er Geir, det er jo mann, og så er det trene, og så er det like å lage mat, selskap, familie og venner. Ja. Også kanskje skal være med i Terry Nelson Tribute Band. Ja. Takk for den. Ja. Hvis det går an, jeg tenkte du bare kunne få lov å prate nå, skal jeg heller gå inn og rette litt grann der du sa, ja, men det var nesten helt korrekt. Det var her oppe med, hva vi var her på Gammel Dans og Duette, der glemte jeg å skrive at det var høy plassering i Norges mesterskap. Ja, det var altså ganske bra plassering, fordi det er jo veldig mange som deltaker der, så jeg og min venninne Rutka Ringfam ble jo i fyr og flamme når vi kom på 14. plass! 14? Ja! Hva var det da, dere? Da var jeg gammel dans. Jeg får høre, sånn nynna. Nei, du, det hukser jeg ikke. Går det an å nynne trekspill? Nynna, liksom. Oh, ja, det går fint, han. Det går det fint, han. Jeg får høre. La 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 la. Takk for det. Sånn var det trekspillet. Tusen takk, Simon. For deg som lurte. Ja. Nei, vi har fått en lang liste her. Jeg tror dette her kan bli en livlig episode. Jeg er redd for det. Ja. Og det kan jo hende at veldig mange tror at når meg og deg plutselig havner i lag her sånn. Så det kan jo hende vi må sjokere og gå ned i dybden på et eller annet. Jeg tror kanskje vi må tenke på det. Liksom blir veldig filosofisk eller noe sånt. Ja. Jeg har jo prøvd meg litt her før sånn. Det har du. Altså på å være filosofisk. Jeg har ikke gjort noe gale. Å nei. Ja. Nei, dette blir bra, Simon. Dette blir bra. Jeg følte meg som en 21-åring, men så mente du at jeg egentlig filosoferte som en 90-åring. Ja, når du forteller meg, Simon, at du er... Nei, jeg er nå akkurat litt så før, det vil si at jeg er akkurat litt så ikke når jeg var 19 år. Ja. Og så plutselig så prater du om at det er jo klart at det var mye moråret før, når alt var første gangen i alt. Ja, ja. Og nei, vi får noe kreft snart og døde, og ja. Alle får noe død, og det er noe for lov å overleve med. Ikke det du døde av nødvendigvis. Ergo var du plutselig 90. Jeg er bare realistisk. Jeg er en klok 19-åring. Ok da, ja, vi går for den. Ja, ja. Hei da. Du er ikke oppvoksen på Brann. Nei, det er ikke det. Men hvis du kommer opp i Kvamsbukti i Nigarsvegen inne på Hafslo. Og så går vi tilbake igjen, og så var det ikke Nigarsvegen, det var Nistevegen. Nistevegen, du? Mm. Og det er fordi, altså, jeg kommer fra Hafslo, i Fagre Luster kommune. En nylig innlandsbygd med et fantastisk vatten. Det hører jeg. Ja, det hører ikke meg før, du. Nei. Bare jeg snakker høyt. Ja, jeg bare lest på lett for det. Ja. Og når du da kommer inn i Hafslo og ned i sentrum, vårt store sentrum, så kjører du da den nederste vegen, så da ble heitende Nistevegen. Ja. Så jeg er da ifra Nistevegen.
så kjører du forbi kjørsja og 2,5 kilometer fra sentrum, så runder du rundt et fantastisk fint nes og kommer til Kvamsbukti. Ja, for det et vatten der. Ja, det et stort vatten. Stort, altså det stort. Vi snakker stort. Ja, ja. Vi snakker øre. Vi snakker skaplevatten. Ja, jeg har nok helt på seg slekting og bekjente, så går jeg halvfyllet på jakt inn på hisi etter vattnet der hvert år. Ok! Har du fått med seg at det et vatten der da? Ja, det tidvis, tror jeg. Jeg tror det tar flukten fra virkeligheten. Ja, noen sånt jeg ser da. Ja, ja. Men jeg i hvert fall da fra Bremegarden. Ja. Ja. Det en av de store brukene oppi der. Ja. Ja. Da vil jeg påstå. Har ikke du hørt om Bremefjøsen? Hvorfor? Nå begynner han Kai Åge Pedersen også. Som, har ikke du hørt om han? Ja. Nei, jeg ikke så god på sånt. Det har ikke jeg. Men er det en, jeg tipper det en plass der det opptrer. Ja, du er veldig flink. Ja. Det veldig kjekt å kunne si, har ikke du hørt om? Ja. Og så får alle si det til meg. Ja, ja. Så du bare utnytter situasjonen til å kaste det på deg. Ja, nå ser du et lett offer. Ja. Nei, det, vi har, eller familien min har restaurert den gamle fjøsen i Bremegarden. Til å være selskapslokale, ja. Ja. Veldig, veldig flott plass. Ja. Bare slik at nå fikk jeg inn litt sånn reklame. Er det der reklame? Du begynte liksom å klø i fingrene og etterne til å stå på scenen? Å nei, det var lenge før. Ja. Lenge før. Det var, jeg har vel egentlig underholdt siden jeg spratt ut fra livmor til ja, mor min. Ja. Må være hun, kanskje. Ja, det må nesten være hun. Ja. Ja. Ja, hva du begynte med, så du husker liksom sånn... Ja, jeg husker voldsomt godt. Altså, jeg var en voldsomt levende unge. Ja. Det var liv i alle ender. Jeg, litt som guttejenta, likte å være med og herje med gutaren, og litt sånn tøffe leker, og sprang ned Bremer Elvi. Og... Ja. Jeg herjet voldsomt da. Ja. Fikk aldri noen diagnose. Jeg er veldig glad jeg ikke vekst opp egentlig, nå. Det litt, altså, for egentlig, mange som sier at det snur ofte, hvis du har en veldig rolig unge. Jeg er et godt eksempel på det. Ja. Jeg var liten og tjukk og satt pinn i ro. Kunne sette meg ut, sette meg ut i sandkassa, der satt jeg i 3 timer til jeg hentet meg igjen på samme plass. Simon. Og så, men så når jeg liksom bikket sånn, 10 årene oppi der, så da. Kveld var det hinveien igjen. Sier du da? Da ja. Ja. Men du har bare hatt... Her stogger aldri! Her stogger aldri! Neida, neida. Jeg var... beskriver meg så unge, så var jeg voldsomt aktiv. Jeg underholdt alltid. Så jeg at jeg hadde et type publikum som tykte jeg var moro da, eller ja. Ja, tykte jeg var morsom. Er det dette? I klassen og på bussen. Og, ja, whatever. Ja. Så kjører jeg på da. Ja. På samme tid så var jeg ekstremt følsom. Altså, antennene mine stakk jo meterlong antenne på hovedet, og jeg tok inn alt. Så jeg var en sånn veldig sånn rar blandingsrase. Du har ikke fått diagnose. Nei, jeg har ikke fått noen diagnose. Jeg hadde jo hårde og høgsensitivt barn, sant? Jeg hadde garantert fått det hvis jeg hadde vokst opp nå. Da. Det er merkelig, alle disse gjestene mine, for vi blir stort sett enige om alle sammen at vi har noen bokstaver. Ja. Hele alfabetet, ja. Ja. Neida, jeg, for å beskrive aktiviteten da, så jeg var jo mye med barndomsvennene mine, Kramsgarden rett at med oss, Nils Jarle og Ruth Karin. Er det enda å drive i Kramsgarden? Altså, er det, blir det jobb enda? Nei, og tenker du på musikken nå? Nei, om du kommer på scener i Kramsgarden på loven, liksom. Er nei! Jeg ser før med den store... Nei, jeg ser den, men nei, da, vi spilte i Stover der borte. Ja. Drog trekspillet over Bremermark i, på sånne gamle barnevogne, for det var så tungt å bære. Ja. Nei, mye moro. Sendte Nils Jarle, husker jeg, ned Bremer Elvi i pappøsja på høsten. Det er aldri lurt. Bremer Elvi var heftig svære, altså. Hvor er det, ja? Og så kom jeg etterpå da, og hylande, og syntes det var utrolig moro. I pappøsja du også, eller? Selvfølgelig. Ja, ja. Men Nils Jarle tykte ikke at det var moro. Nei. Så jeg måtte da gi noen leike ifra meg for å få han til å... Ikke fortell deg til mor i dag. Ja. Han gjorde ikke det heller. Nei. Men nå vet du det. Nå vet du det. Nei, nei, fantastisk. Det er pappkasse. Det er jo ikke det så over lang tid i hvert fall. Det er leke. Ja. Det er ikke merkelig der, altså. Ja. 70-talsbarn uten polstring, det er vel det vi er midt i å fortelle. Egentlig nå. Så er vi der nå. Ja, ja. Og jeg er så lykkelig over at jeg fikk lov å være 70-talsunge. Ja.
For det noe med polstringen i dag som jeg ikke helt enig i. Altså, ja. Jeg skjønner det, men jeg ikke enig i det. Vi må få lov å klatre i tre og risikere å dette ned. Jeg synes han her... kan hette han Bjørn... gjennom meg. Det så har dette her ved Vestlands... Ronny... han som sier Ronny... no, altså... You can do it. Kom igjen. Det kan jeg det. Jesus og trøst. Salusviskvett, du får i Helgoland. Der ja. Kom det. Han har jo denne sangen om å sykle uten hjelm. Og, ja. Helt riktig. Og det er jo faktisk, altså... Men så tenker jeg tilbake, vil jeg liksom at ungene mine skal gjøre? For vi blir jo litt pysete. Husker jeg disse her verste cowboy-indianer-indikrigene som vi hadde? Ja. Vi var jo oppe i sånn steinrøys, og så var det mer de som var litt eldre enn oss, og fellene var jo faktisk livsfarlige. Ja. Altså, det var lagt opp på store steiner, så var det lagt golvbelegg, med mose opp igjen på, sånn at du døde jo ferdig ut for det. Ja. Men så heldigvis hørte du jo rykte om det hine da. Ja. Og noen, så var det jo kriger med overnatting, og da var det noen som hadde... bitte noen opp på et furetre med fisketråd, bare hendene fast i greina. Så hadde jeg dottet ned, så hadde jo hendene gått av. Altså, jeg er så glad jeg ikke vokste opp med deg, for meg og deg i lag, det hadde vært helt forferdelig. Men jeg vatt jo fast søskjønnebarnet mitt opp etter en lyktestolpe når vi lagt indianer og cowboy, og så glemte vi om vi skulle etter middag. Så det stod... så det var til stående. Ja. Det gjorde vi med Siri også. Hun ble bitt, hun ble bitt av bare i kjelleren, og så glemte vi jo. Det var ikke så nøyre å ha, i hvert fall tak over hovedet. Ja, det er det. Men altså, men misforstå meg rett, alt med maute i begge ender, sant? Ja. Kunne godt hatt, slengt på noen 70-tals farger på de ungene som vekste opp nå, da. Ja. Da hadde de faktisk hatt bruk for. Jeg hadde tålt det. Men, ja, og så har vi da foreldre, ja, vi som foreldre, det er jo, men det er jo, altså, dessverre, jeg ser ikke ut som det snur. Nei. Altså, det er nok ikke lenge før vi sitter og følger med på appen. Det gjør vel de fleste kanskje på disse forlover. Ja, det gjør jo det. Jeg gir sånn der kart på snappen. På snapp, ja. Det, nei, jeg har ikke snapp lenger. Har ikke du det? Jeg har ikke vokst så langt opp. Enda, har ikke du det? Jeg har snapp. Jeg er ansvarsfull nok til å ha det. Jeg har snapp. Ja. Sent inn av, der kom han ja der, nå bruker vi opp alle på går det så fort dette her det er du Simon og en sogning jeg mener her, dette her, vi rekker ikke å få et lys her i dag for vi er tom ja. Hva kaller for Vettlijens og jentungen konkurransinstinkt ja jeg tipper du har slåst litt. Ja, ja. Ja, vi skal fortelle om en konkret episode. Det var noen dansker som flyttet inn i et gammelt hus 500 meter ish over Bremmegarden, eller det huset jeg vokste opp i. De var vel 3 eller 4 søsken. Jeg husker at han her, som var 2 år eldre enn meg, heter Sverre. Ufordraglig fyr. Nei, det var så spennende. Oh, ja. Og han var så kul, Han tok meg med på alt mulig fanskap. Og en gang ned i kjedleren, der hadde vi glasdør i mellom gangaren. Så sier han, du, Helena? Ja, sier jeg, vet du. Jeg er sikker på at du ikke tør å løpe gjennom det der vinduet der på den døren. Jo! Nei, det gør du, jeg. Jo, det gjør jeg så! Nei, for du er bange for din mor og far. Nei, det er jeg ikke! Da braste jeg gjennom, tok jeg satt og hoppet, for ikke om noen fikk frysninger. Hoppet jeg altså gjennom døren, knuste hele driten, snudde meg og Sverre var vekke. Så ja, altså... Ja. Ja, jeg skulle ikke vise at jeg var bange for din mor og far. Selvfølgelig ikke. Hva sa mor og far? Jeg skulle vært reddere. Nei, da. Jeg vet ikke, det ble veldig... Ikke direkte husarrest, men... Det ble ikke is for Sarasson da. Nei. Det hang, jeg husker, et laken, grønt laken der i flere måneder før de skiftet ut. Det er skammens laken. Skammens laken. Og så var det besten min i Bremmegarden. Ja. Jens heter han, det var jo... besten av alle bester. Ja. Med, det var jo han som fikk møte Bjørn og spille trekspill. Ja. Han hadde en bror, Åmund Bremer, som spilte trekspill i sitt. Han døde dessverre ung, som ung mann av kreft. Men han var kjent, ganske kjent i Sogn og Fjordane, og for rundt og spilte opp til dans. Ja. Og da snakket jo besten min mye om da. Plutselig da, så satte jeg med et lite trekspill på fanget.
jeg kan ikke ta den lange historien, for da, ja. da sitter vi her, sant? Ja, ja, ja. Og så lærte han meg C, G og F. Ja. Og da var det gjort. Ja. Og så sprang jeg bort og rutt Karin, barnesvenninna mi, og sa, du også må jo spille trekspill. Ja. Og så, sånn startet det da. Vi spilte overalt. Så vakta til da en gruppe som heter i siste liten, med tre jenter og komp. Ja. Spilte et par flakadanser, og vi spilte taffelmusikk i bryllup, og det var så gøy. Sogna-versjonen av The Chicks. Ja, ikke sant? Men tilbake til besten. Han sette, på grunn av at de, ja, de kalte meg jentungen, det var litt, sånn, litt negativt ladet kanskje når jeg var så aktiv. Ja. Så får du bort til besten, og så ser han på meg og sier, nå er du langhåret blitt, Helena. Da satt han en skål på hovedet, og besta holdt, og så kløpte han rundt. Bort til mamma da, og jeg gliste jo så jævla breitt, vet du. Så hadde jeg sånn utstående øyre. Og så sier mamma at jeg ville ikke ligge på magen når jeg var liten, derfor fikk jeg flatt bakhovet. Jeg vet ikke, og det sa hun så jækla bra ut dette her. Og da kom jeg snøklippte, bleike, fregnete, tannløse skulle jeg nesten til å si, og øynene stod rett ut, og mamma gret. Ja. Da var det like først etter meg, og hadde endelig fått håret ned om øynene på den vettelige jentungen, sant? Forferdelig, vet du. Skal lya meg, du, Helena, sa besten. Ja, ja, sa jeg. Ja, ja. Og så ble jeg kløpte. Ja. For meg. Ja. Så det var finest uten meg i toget. Ja, jeg var sikker av de fineste. Ja. Jeg har vært fin ett år i 17. mai-toget. Har du vært fin ett år? Det er bedre, det bedre deg. Det var etter mor hadde så lyst til å se meg inn i korpsuniformen. Oi. Så jeg gikk ett år i... Han sa, da var det ett år... Altså, ene dagen i veka så var det øving med korpset. Ja. Altså, andre dagen i veka så var det sånn øving med som privatlærer. Ja, ja, ja. Og han sa det til slutt at jeg tror kanskje du må snakke litt med mammaen din, og så si at du må få lov å gjøre på noe som du har lyst til å drive. Jeg satt jo kvidd med til seg korpsøvingen, for da måtte jo alle spille en rein tone. Ja! Sånn. Men jeg hadde ett år jeg gikk da, med denne hua og potteklippen, stod jo rett og slett klokt år. Og, så mor, de fikk hvertfall bilder av deg. Vi har et bilde, vi skal liksom, ha et bilde, ja, en plass. Det kan dokumenteres, ja, ja. Det er det viktigste. Men, ja. Nei da, ellers så var ikke jeg sånn veldig, jeg tror ikke, ja, langt hår ned på ryggen. Har du hatt? Ja, det gjør jeg. Det hadde jeg med sånn klipp beint, og så skrått ned sånn, og så... Det var den sveisen mamma ville jeg skulle ha, sikkert. Ja, vi burde bytte, kanskje. For å skjule øyrene mine. Oh. Men det var veldig kjekt da, så jeg har gått forhold til bestfaren. Åh, helt fantastisk. Ja. Men jeg hadde jo hest i lag også, så vi hadde veldig mange sånn felles interesse da. Ja. Og når vi skulle, men da trekspillet, og det gjelder, og besten, jeg må nesten fortelle deg, for at hver gang vi skulle opptre, eller var distriktsmesterskap, eller et eller annet sånt, ja, så var jo besten der, han ville jo være med og se. Ja. Og så vet du, publikum sitter jo kanskje noen meter ifra hos han, og her skal vi spille. Men besten, han hentet seg en egen stol, han. Ja. Og dro da fram en meter framfor meg. Og da sa han at jeg var ferdig. Det var greit nok som tenåring, var ikke det alltid like kult. Nei, nei. Men å tenke på det i ettertid, så er det helt fantastisk. Det da sa han besten, og sa ikke på de andre. Brukte jeg. Rett på meg, sant? Ja, ja. Ja, nei, det, jeg hadde vel en bestfar som ikke brydde seg så veldig mye om hva det var. Jeg fant faktisk ut noe her, vi var på tur her nå, så var en som sa til meg at, vet du at disse fotballspillerne før de lager sang til bestfar din? Jeg sa, nei, så visste han meg, og det er Førde for Svingene. Og da han ser farfar, og så han Johannes Vier, og så han setter Kåre Oppsett, der satt ofte i lag i campingskoler. Ja. Og så var det mye samme strofene. Kom igjen nå for Svingene! Ja. Og så var det, nei, ja, det hadde noe strofe jeg hukset som jeg ikke har fått med. Det var dommeren som fikk høyre av. Ja. Og så var det en som hadde... Hva det var for noe? Jeg skal faktisk se om jeg finner, for det var faktisk jækla morsomt. det var Terje Hagen, tror jeg, faktisk, og så skrev jeg inn. Vi delte jo den der på Facebook her nå i forrige veke. Og det var en... For det var jo mange som har lagt merke til så her. For øvrig, så har han onkel min, Steinar, vi har tatt fullstendig over den rollen der. Han, jeg tror jeg er altså på hver en bidige kamp. Da har jeg slå ut Brann i Køppen, her for noen år siden. Jeg har ikke sett maken til glede. Fantastisk. Det er liksom etter at alle hadde stormet baner, og alle var helt... Så du liksom, etter at spilleren var gått, jeg var ferdig med intervju med TV 2 og alt, så sprang han alene rundt i sin egen verden med flagg. I sånn runding, eller et hjørne, bare sånn...
Detta är faktiskt ren glädje. Sånt är fantastiskt. Det är helt fantastiskt. Ja. Så där var jag för han arvar något. Ja. Nej, Erik Olav Hagen, vad så skrev han? Han har... För de som spelte, det var då Knut Erik Folland och Vidar Halland. Spelte i mittförsvaret. Kåre med klar medling. Halland, Holland, Folland, Följland. Så bra! Det var helt nydelig. Nej då, bästa fedre är väldigt käckt och gott att ha med sig i uppväxten. Ja, oh, helt fantastiskt. Jag lärde inte träckspel, men jag lärde att brygga öl. Det lärde inte jag då. Jo, inte jag. Jag lärde att dricka. Ja. Men nu ska du ju kanske vara med i, detta är nog bara min idé då. Visst är det helt att det är lov. Ja. Visst det går an att laga sånne Teddy Nelson Tribute Band. Har det varit tufft? Ja, då ser jag för mig. Och så får vi med Olivia på fel, för exempel. Och så, man, Leif Arne Åsner har skröt på sig att han är jäklig på bass. Säger du det? Ja. Så har vi Asbjørn på piano, kanske. Ja. Uppträ vi på de stora scener. Hæ? Ser du för dig? På de stora scener, faktiskt. Ja, men alltså, det är inte något Åsner som jag har hört. Nej, för jag hör på Teddy Nelson. Det är ju helt fantastiskt. God, mycket countrymusik. Ja, det är det. Och så hör du, det är han som har inspirerat mycket av dessa här Gunslinger, så nämner nu en del sanger, och Bassengutarna och ja, alla sådana. Ja. Det är, ja. Nej, men du, god plan. Detta må vi grubblar vidare. Men du må checka då om... Om det är lov. Vi får googla det. Så. Vi googlar. Ja. Lov att starta ett jobb. Vi har Google. Ja. Ja. Men du vartnar lite förbannad på mor. Visst, når jeg forstod at jeg måtte pula for å få unga. Ja, fytte grisen, det var et moment i mitt liv. Det må jeg si. Nei, jeg husker det voldsomt godt. Husker ikke direkte hva klema man hadde på seg, men hun sto med ryggen til og rørte jeg stor gryta. Det gjorde mamma alltid. Ja. Jeg tippet det var, må være betasuppe eller rømmagrøte, noe sånt. Så hun hadde sånne store bevegelser, sant? Ja. Store sånne. Tror du hadde krus opp på den tiden, så det var, jeg var jo en liten jente da, tøtte. Og på den tiden så skulle jeg bli skuespiller og barnehagetante. Ja. Så jeg hadde gått og gikk rundt her i den alt for lange strømpebuksa mye, og tenkte for meg selv, og lurte på forskjellige ting. Så plutselig kommer jeg bort da, og så husker jeg, tenkte, pikk på mamma sånn, på skuldre, og så, ja, så. Mamma! Må jeg pula for det for unga? Stilt lenge. Husker hun snur seg pittelig slekst og ditte, stoppet og røret, så hører jeg bare, ja. Så er hun sleit ifra med leiken. Jeg kan aldri få unga. Faen, du styr sånn. Jeg var det geir som måtte overtale deg. Liksom. Ja, men nå har vi seks til sammen, må du huske. Ja. Så jeg fikk to, og han fikk fire, så fant vi ihop. Ja. Så dere har hatt sex før hverandre? Ja, det er veldig, veldig flink, sier vår. Ja, ja. Men det var jo, vi skulle jo ha ute deg og litt her med jomfrudommen, kor og kati. Skulle du det, ja? Ja. Det fikk vi ut av Sigrid Målestad også. Vi fikk i hvert fall ut kor, ikke akkurat kati. Kor i fylket befinner vi oss i hvert fall. Lille venn. Vi må jo ha noe sånn, altså det er så selge, det er så sex og skandaler. Nå har jeg fortalt å være frustrert om at jeg måtte pula for å få unga. Ja, okay. Jeg synes egentlig jeg var veldig ærlig på det. Ok, vi gjør oss. Kanskje vi bare var enige om at det kom seg. Du er så enig fra Hafslo. Det jeg har spurt flere sesongene, for dette hørte jeg når jeg var på fest i Sogndal før, og vi syntes dette var så jækla artig. Det båger jeg med å fege barl. Hva er det betyr? Jeg vet ikke, det har jeg aldri hørt. Har ikke du det? Skal båga deg, Mudlo? Fegabaddel. Fegabaddel, dette der må være fra Veitastrondi. Det er det lenger inn, da. Ja. Ja, det er vel å ta deg bakfra. Ja, da... Hva sier dere på Hafslo, da? Altså, på Sognamål? Nei, ikke... Ok, Sivort. Han var sikkert ikke med i naturfaktiven. Nei, da sier vi Hafslo-bødninger at den skal ta deg bakåt ifra. Bakåt ifra? Ja. Ok. Vi er såpass forståelige. Ja. Så sier jeg meg gjennom staun og pau. Ja. Kai og Kai. Skal vi kjøre, vi får jo avdekket bare etter hit her. Ja.
Ja, den blir litt sensur her i det gangen. Det er mitt. Skal jeg ikke ha. Spilte på ulike instrument, og underholdt tidlig. Trekkspill og besten og hest. Er vi ferdige med det? Ja, har ikke vi... Ja, men du kan spole litt tilbake igjen, for ja, på ene punktet ditt så stod det konkurranseinstinkt. Nei, for da går vi videre. Jo da. Og da mener jeg at konkurranseinstinkt har jo preget meg siden jeg spratt ut fra dine livmori. Ja. Men ble også utnyttet når det gjaldt dette instinktet mitt. Da. Ja. Når jeg og store søster min med gjerne var alene hjemme, og fikk noe lyst på noe å ete, så sa hun Gro plutselig sånn, nei, det hadde noe vært utrolig godt med en heimelaget pizza. Ja, Gro, det hadde vært veldig godt, sa jeg da. Ja, synd ikke vi har tomatpuré, ost. Ja, men jeg kan jo, ja, jeg kan ta tiden på det, sa Gro, jeg kan ta tiden på det. Så heivet meg på sykkel, syklet så jeg fikk blodsmak inn til buen, inn på sterien, skrek at folk måtte flytte seg i køen. Jeg går på tid. Så det har gjort de hele tiden. Jeg begynte faktisk ikke... Er det folk på butikken begynte å få litt sånn forståelse for det? Ja. Ja. De flyttet seg for sånn og sånn. Og da, jeg begynte ikke å lage mat før, egentlig, når jeg flyttet. Nei. Ja. I København, når jeg flyttet for meg selv. Ja. Fordi at jeg måtte alltid hente ingrediensene nå. Jeg skal ta tiden på det, Lena, så henter du pote i potekjedlene. Jeg skal ta tiden på det, så kan du hente det. Jeg skal ta tiden på det. Ja. Jeg sprang jo som en galen! Ja. Så konkurranse, og da har jeg enda da. Det er konkurranse i alt jeg gjør. Ja, det er helt bare så. Heldigvis så har ikke jeg så mye av det. Jeg er litt mer sånn bedaglig anlagt. Ja. Litt om meg, det var en del som så rart på meg også, da vi fikk med seg her, vi var til Flore på fotballkamp med alle disse bussene. Ja. Og så var det 1-1. Jeg bare, ja. Yes, altså, jeg synes nesten det er godt. Nei! Jeg synes så synd i deg som hadde tapt den kampen. Simon! Yeah. Dette hadde ikke trutt om deg. Du ble jo alle fornøyd. Eller nesten helt fornøyd, ja. Tøffe Simon. Det bor en engel i deg. Ja, om det gjør. Jeg sa ikke fargen på vingen. Nei, jeg er ikke så... Ja, bror min er lettere å fortvile. Han er ganske ladet med konkurranse i alt, hele tiden. Så du går ikke på fjellet, og så tenker du tiden, eller du skal slå neste gang? Nei. Personlige rekorder. Jeg lukter på blomsten. Gjer du? Ja. Det er det jeg sier, jeg ikke... Ja, nei, det stresser ikke. Det skal ikke gå på tur med. Det er det sånn, jeg er på regnstyrakt også, så jeg kan sitte i en time og etter målte og kose meg. Ja, nytt livet. Stressa ikke. Jeg vet ikke hva jeg skal svare på det. Nei, det er fint. Ja, det er vel på godt og vondt. Jeg tror nok i mange situasjoner så er det sunt å ha konkurranseinstinkt. Ja, men alt med måte. Ikke det konklusjonen på alt? Det er vel det. Ja. Og så fortalte du faren at du skulle drikke. Ja! Det var lurt. Jeg tenkte jeg skulle være litt ærlig da. Ja. Hadde noe små opp. Pjalla litt den andre over ute fra før. Og, men ikke liksom, de heftige, store. Ja. Noen var det vel. Men i hvert fall så var det da juleball på gymnasiet. Første året. Det var vel 16 da, vet jeg. Pappaen jobbet på handelsskolen, den gang handelsskolen. Og jeg satt på med han til Sogndal. Og så skulle på festdagen samme kvelden, og så satt jeg og tenkte, ja, hun skal være ærlig. Pappa, sa jeg. Ja. Pappaen min er en sindige mann. Ja. I kveld skal jeg drikke, sier jeg, litt sånn tøff, for jeg skulle liksom manne meg opp da, i kveld skal jeg drikke. Stilte en stund, nesten mamma og sånn, tenk. Ja vel, ja, du skal bare vite det. Ja, stilte en stund til og sånn. Men da, Helena, må du drikke øl, så må du drikke det langsomt. Det gjorde du sikkert. Sant? Mm. Og i stedet for sprit, fordi at det da går plutselig opp i hovedet, du har ikke kontroll, så du skal drikke øl langsomt. Ja, da, pappa, gjør det, pappa. Og så får du på juleball og drakk sprit. Mm. Kort fortalt. Ja. Fant han deg ut, ut på natten? Det tror jeg nok. Ja. Dette skulle jo hjem igjen. Ja, nei, jeg var ikke så tøff. Jeg prøvde å lure meg unna, men det er jo ikke så faktisk. Da jeg kom hjem, det var det nyttårsaft eller et eller annet. Og jeg hadde blitt fullere enn det hine, og sovnet i et busskur og noe sånt. Dette var jo skummelt midt på vinter. Ja.
Og så kom det en og vekte meg og pekte meg i rett retning da, uten sykehuset den plass. Og så gikk jeg nå hjem igjen, og så kepsen bakfram, og øl i sekken, og sleten. Og jeg kom hjem fra turen, og der var jo hele slekta inn og danset. Og jeg stod og så utenfor, at jeg kan ikke gå inn der. Det går jo ikke. Og så tuslet jeg ned på loven og satt meg på, det er det siste jeg husker, jeg satt meg på en høybåt der. Og så plutselig våknet jeg, at melkemaskinen startet, og da lå jeg oppe i høyet med teppet. Og var brrrr, begynte melkemaskinen. Nei! Nei! Det var jo klokka 8 om morgenen, sånn at jeg hadde liksom sånn, dette var jo når du kranglet om du kommer ut etter halv etter rett, liksom. Ja. Det var jo, og bongas bort ut lovdøra der, og på vei ned i brød, så kommer faffar gående imot meg. Og så var han sikkert glad for å se meg, og så bare ler han, altså. Ja, nei, nå. Nå har du stelt deg godt i stand. Fantastisk. Sånn. Ja, hva er... Nei, nei, jeg tror selv... Jeg tror til med Røde Kors er ute, sa han. Helvete! Da, ja. Nei, da... faen meg. Det var ikke kjeft. Men jaget rett i stallen. Stod og møkka og spydde. Ja, sant. Ja, sant. Det var at det passet opp, tenkte deg. Det var det vel, ja. Men du, spoler da tilbake inn fra... Jeg kom inn døren her i dag, og du sa at du følte det som en 19-åring. Mm. Og så begynte du å snakke om at det var mye, men det var noe mye bedre da, for at da opplevde du alt for første gang. Ja. Jeg ville bare minne deg på det. Ja, ja. Ja, men kjeften også var jo bare første gang. Det har blitt kjelten så galt nå lenger. Ja. Ja, nei, det er vel den første gang for alt. Ja. Men det er nok bedre å høre konga. Dere gir beskjed. Første gang. Ja. Ja, du. Men da var mamma og pappa fine. De ga oss klar beskjed når jeg og Gro, da, så de første mann ut som festløven og ungeflokken. Det skal alltid, sier Frondre Kjematte, samme hva tilstand det er, så gir det beskjed. Ja. Og da gjorde vi. Jeg har kommet inn i ulike tilstander, åpnet døret til foreldrene mine, ja, så kom han! Ja. Jeg fryser! Gå og legg deg, Helena. Røy på deg. Legg deg på varmekablene. Ja. Ja. Men det var fantastisk fine på den måten, og, på den, og også, da fikk de også trygghet i at okay, nå kan de faktisk sove, nå er de i hus. Ja. Og det kom jo an på situasjonen, men lite konsekvenser dagen etterpå. Ja. De var glad for at vi ga beskjed. Og hvis ikke vi hadde vært helt galne, skulle til å si, så var ikke det noe... Vi får prøve å lære til dette her, for at jeg orker ikke ligge søvnløs. Nei. Dette gjorde jeg med karen min også. Ja. Så de også kom til meg da. Så det er liksom enkle ting du lærer fra dine egne... Ja. Ja. Så nå har jeg lært deg det, Simon. Ja, ja, ja. Nei, det ikke sant? Det skal jeg skrive ned. Ja. Få til litt med ungene. Ja. Meget bra. Gå hjem igjen i dag. Nå skal vi prøve noe nytt. Ja, ja. Vi skal være ærlige. Ja, ja. Tillit, skal vi se. Det er altså... kanskje jeg får være fluga på veggen. Neida. Det er noe stort sett... Eller, tror jeg, hele tiden. Ja, ja. Tviler ikke. Og så var det militær eller teater. Ja. Ja. Veldig rare greie. Jeg har jo hatt med meg hele tiden at jeg skulle bli skuespiller. Ja. I hvert fall noe, et eller annet sånn artisteristisk. Ja. Men så plutselig fikk jeg en idé om at, why not militær, liksom? Ja, ja. Og jeg var jo like overrasket å si jomfru som våkne opp midt i en militær, eller? Ja, ikke sant? Du kunne blitt det. Hva vet vi om da? Ja, Martin Skanke, så. Nei, jeg var jo like forberedt. Ja, nei, ja sant. Ja. Men i hvert fall så sendte jeg inn en søknad på militæret, men, og begynte å trene. Jeg satte mamma og pappa at nå skal jeg ta fjørstille på morgenen. Mm. For at da var jeg ute og jogget, sånn i 17:30, og så var jeg i fjøsen etterpå. Da holdt jeg på med et par måneder. Ja. Men så hadde jeg jo egentlig glemt at jeg hadde sendt inn en søknad til Statens Teaterskole, og en annen teaterskole. Ja. Hvem er det som glemmer at du sender inn en søknad? Der sitter hun. Det var helt grusomt. Husker jeg fikk denne søknaden, nei, svaret på Statens Teaterskole, at jeg skulle på audition, en veka før. Ja. Jeg hadde ikke øft på noe. Nei. Der ser man Jon Eikemo inn i bildet. Da glemte jeg på en måte litt militære da. Da skulle jeg jo på audition. Så jeg ringer han, Jon Eikemo, fant nummer på 1881, og så... Ja, hallo, sier jeg.
Ja, hei, jeg heter Helena Bremer, jeg bor på Havslo, og jeg har fått innkalling til Statens Teaterskole audition om en vek, og jeg har ikke øft. Sier du da? Jeg tenkte kanskje at du kan hjelpe meg, for eksempel, altså, at vi finner på noe, gjøre noe, jeg vet ikke. Hvis du er så tøff at du hiver på bussen i morgen, så får du adresse om meg, og så kommer du hjem til meg. Ja, greit, da, ha det! Ja. Og hun får. Ja, ja. Får til Oslo, heiser på trikken, og inn i stovet til Jonna Ekemo. Ja. Og da fant vi noe av Jakob Sande, og vi øvde, og fikk så enormt god kjemi, vet du, og pratet om alt mulig, og ja. Dinna for på audition, da gikk jo ikke hele tatt. Det krevs litt mer enn en dag, og Jonna Ekemo til og med. Ja. Men jeg fikk i hvert fall se hva en audition var da. Ja. For det var så fjernt for meg, alt. Hadde et indelig ønske om å bli noe. Ja, ja. Men det var så fjernt. Ja. Du visste ikke helt hvordan du skulle gjøre ting. Så det var nok veldig lurt å gå på den audition. Ja. Skremmende var det også. Lærerikt. Og der møtte jeg en jente fra København, som ga meg da neste adresse til en teaterskole i København, så det er den nye dramaskolen, så søkte jeg på den. Så kom jeg inn der, og da ja. Var militæret vekke. Forsvunnet. Ja. Og dine skulle til Køben. Ja. Ja. Det må jo ha vært litt av... Hvor gammel var du da? Vart jeg 20? Ja. 1920? Ja, noe sånt. Bodde du i fristaden der da? Jeg var vel for mye der. Jeg var nok en del da, det var en stemning som, ja. Jeg bodde jo midt i Køben, jeg bodde i, på Østerbro, og jeg bodde på Nørrebro, ja, og jeg bodde til og med i Hundige litt av stund før jeg kom inn etter Nørrebro. Så jeg flyttet rundt på forskjellige plasser der da. Ja. Ja, og fikk begge guttene mine i København også. Ah. Ja. Ja. Så, Hvor Køben, lenge du var der da? Fem år. Ja, det er byen min altså. Jeg synes altså. Du var god på dansken her i stedet. Ja, ja, ja. Jeg kan sko til et dansk hvis du spør meg om det i går. Ja, ja, ja. 5 år altså, der. Mm. Det er litt annet enn Havslo. Det er så brutalt annerledes enn Havslo. Jeg har jo aldri slete sosialt. Ja. Jeg har alltid sagt høyt at folk er greia med. Jeg er så genuint interessert i mennesker da. Ja. Jeg har alltid fått lett venner, snakket lett med folk, og jeg trodde jeg hadde det her liggende som noe sånn trygg bas i meg for å gå til Køben. Havnet i en klasse der alle var ifra altså det var erkekøbenhavnere. Ja. Så var det ei ifra Sverige. Ja. To stykker ifra Jylland da. Men de hadde sine grupperinger, de hadde sine venner, de hadde sin familie. De var jo faktisk ikke interessert i den sogna damen og et av hjørnet som snakket veldig løge. Ja. De bestod ikke en drit av det, jeg sa. Jeg følte meg så alene. Jeg har aldri opplevd å føle meg alene før. Ja. Ingen å snakke med. Jeg bodde, og en som heter Bernd Rasmussen, husker jeg, delte leilighet med en ukjent mann, Otto Brunåsten min, som mamma sendte i posten. Husker jeg gret en gang. På balla. Men, jeg husker læreren min, hun heter Kette Gøtler, kom og sa til meg at, Helena, om du skal fungere på denne skolen, så må du tjele østlandsk eller dansk. Ja. Ja. Og bokmål er ikke greia for meg i hele tatt. Så da begynte jeg å knoke på dansk da. Ja. Det snakker du stort sett dansk i 5 år da? Egentlig, ja. Eller? Fire kanskje. Ja, da jeg snakket sånn stort sett. Var det sånn at folk begynte å tenke dansk også? Jeg heier på dansk håndball for eksempel. Ja, men det sier jo det at du skal lære et nytt språk. Altså hvis du bør vekke. Altså hvis du på en måte begynner når du sitter og tenker for deg selv, hvis du tenker på engelsk for eksempel, da, ja, ikke sant? Så da har du liksom... Jeg var vel en plass der, tror jeg nok, ja. Men så ville du hjem igjen. Ja, jeg ville jo da, og det var masse fantastiske Køben. Kjempespennende, og det må være en del av en stor by, du kan velge å være alene eller ikke. Ja. Og jeg løste jo koden på det sosiale der, det tok bare litt lengre tid enn vanlig da. Ja. Fikk masse gode venner, og lagde meg sånne rare mål. Da jeg var på mest ensomme, så plukket jeg meg ut til en kafé. Da skulle jeg gå hver dag. Hei til kellneren, nikket til meg og fant det jeg skulle ha, uten å spørre hva jeg skulle ha. Ja. Den oppnådde jeg. Jeg husker jeg kom på den kaféen en gang, og han kom og sa, du glemte å betale for din kakao forleden deg, Helena. Da tenkte jeg, yes! Ja.
Da hadde jeg gjort det, sant? Ja. Så lagde vi sånne rare plasser, og så får jeg rast ut, og så fikk jeg jobb. Så jeg jobbet på et dansk bakeri, økologisk bakeri. Da var jeg sekt som drev da. Eieren heter Johannes, men jeg fikk bare lov å kalle han Kamal. Men han ville sparka meg fordi at jeg lagde bare styr i talsystemet. Jeg kunne jo ikke det danske talsystemet. 3-4-sen her på... Ja, det tar du så si. Så da måtte jeg sette meg ned og pugga da, for å ikke få sparken da. Ja. Jeg kan godt lide Helene, men du lever et helvede for meg, sa han. Ja. Så talsystemet da sitter klistret, ja, den dag i dag. Ja. Er det kun deg som har dette der? Ja. Det er ingen andre land? Nei. Ja, idiot da. Forsiktig nå. Ja. Ja, men hva så dro deg hjem igjen, liksom? Hva dro meg hjem til? Nei, da var vel familien, da hadde jeg fått 2 gutter. Ja. Hadde jobbet rundt omkring forskjellige plasser i Køben, og jeg... var blitt småbarnsmor. Jeg må vel nesten fortelle når jeg var gatemusikant. Ja, det står her. Det er sånn jeg skrev. Nei, jeg skal fortelle deg først, skal lytte på deg, og så må ta etter. Jeg flytter hjem fordi det er enklere å bo hjemme når du har små og unge. Ja. Så enkelt det er da. Ja, ja. Selv om at jeg brukte et år på Hafslo til å tykke det var greit. Ja, ja. Jeg sakner København hver dag, tror jeg. Og så plutselig oppdager du da hvor lett det er med familie og venner rundt deg. Ja. Og vi åpnet en pizza-restaurant midt i Hafslo sentrum, så gikk så det suste. Hvor mange som bor i Hafslo? Ja, det er rundt 1000, kanskje. Ja, det... Halvparten av Naustad. Ja. Ja. Så dine lærte seg å lage italiensk pizza, da. Ja, ja. Ja. Så det har vært på en måte arbeidsplassen til jeg da for videre til Sunnfjord. Ja. Mm. Var det kjærleiken som lokket? Hva slags veg? Til Sunnfjord? Ja, ja. Nei, da reiste jeg ifra alt. Ja. Ja, tok med kareren og for. Ja. Da er et kapittel du skal få lese om i boken min. Var det? Ja. Er det ikke noe så lydbøk også? Jeg har blitt stor på lydbøker. Jeg kom til bok 11 i sagan om isfolket. Du tuller. Nei, nei. Jeg kjører lastebil, så... Greier du å konsentrere deg? Jeg får ikke til dette der, jeg. Ja, det går jo helt til å sitte og kjøre. Herregud. Så, altså, ja. Ja da. Jeg eter bok etter bok nå, for tur for tur. Jeg blir litt sosial med deg inn på jobben. Ja, det er litt ja. Sånn frustrert det der. Og så Andersen mobber meg, for han mener jeg bare sånn tenåringsjente-serie. Ja. Men det er jo liksom gamle dager, det synes jeg fascinerer meg. Ja, men det er jo det er mye sånn 1600-tallet. Ja. Det er det. Men gatemusikant, ja. Ja. Vi hadde jo, vi gikk jo gjennom alt mulig på denne teaterskolen, men vi skulle bli klovna. Ja. Og bli klovn, det handler ikke om at du bare teker på deg en nase. Det er en stor prosess da, ja. Som jeg var gjennom, der klovn var han skulle bli født. Ja. Og for å bli klovn, så fikk vi hjemmeoppgaver. Når vi kom hjemme til, så skulle vi ta klovn med oss ut på byen. Så jeg satt nå hjemme, gikk jo nå i ritual igjen. Jeg tror jeg kan reise ned og få vittnemål denne. Ja! jeg er litt redd for det. Tok på meg nasen og kledde meg ut, og så gikk klovnen min ut for å oppdage København da. Ja. Han hadde jo blant annet aldri tatt buss før. Nei. Så gikk jeg inn på bussen, og så stod den av klovnen, og så bare så på bussjåføren, og bussjåføren så på meg, og det er midt i København. Da er du helt alene, sa han. Ja, jeg er helt alene. Og... ja, så, dette er det gøy. Og jeg liksom, og kunne ikke prate, sant? Så var det en gammel dame da, og i bussen så reiste jeg, kom her, lille venn, så skal jeg hjelpe deg. Jeg nikket og gliste. Så da ble jeg gledet bak. Og sånn for det rundt hele København der, jeg visste jo ikke, eller klovnen visste jo ikke, hverken hvordan jeg gikk inn på en buss at det skulle betales til å gå ut, så det kjørte gratis hele den dagen da. Ja. Og så tok jeg klovnen med videre, tok tekstblad med meg. Og stilte meg opp midt på strøget, og spilte trekspill. Da jeg ikke visste hva til her, er det visst noen sånne regler da, på hva du kan stå. Ja, det. Ja, det er tenkt at du kan bare stille deg opp. Ja. Så jeg fikk, jeg aldri var så redd i mitt liv, tror jeg. Jeg fikk altså, du vet sånn her som har trommer rundt seg, masse instrument hengende på kroppen, sant? Ja, en sånn fikk jeg et helt orkester. Liksom. Ja, en sånn fikk jeg etter meg. Ja, det. Gjør nå Københavns store gaugata. En illrasende musiker som påstod denne klovnen og tenker plassen. Ja. Ja, det må jo ha vært litt av et syn. Jeg tror det var helt nydelig. Og kjente peng gjorde jeg for ned Nyhavn, der det var fullt av italienere som åt middag og sånt noe, og så spilte klovnen min nedover. Da kunne jeg en del italienske flotte valser, og så ja, ja det var vindankvelden også. Pine, jeg.
hørtes jækla gøy ut. Åh, det var så moro. Men så reiste til København helt alene en gang. Ja. Klev ut som en klovn. Ja. Jeg ikke så god spiller. Spiller på slurva. Ja, ja, ja. Ung mor. Ja. Det mye frem og tilbake. Det ligger ikke helt i systemet, dette her. Da gjorde det. Hadde du begynt fra starten av? Det du som hoppet. Altså... ung mor kommer altså etter klovn. Men det var det jeg gjerne, selvfølgelig. Bingo, bingo! Ah, ja, ja, ja. Okay, så flink du okay. Simon. Ja, ja. Ja, ung mor. Så var livet så det. Ja, jeg, hva skal jeg si? Jeg har alltid hatt lyst til å være ung mor, da. Ja. Jeg husker allerede når jeg fikk han Kristoffer, så rekner jeg meg frem til hvor gammel er jeg når han Kristoffer er Arsjan, sant? Ja. Jeg synes det var så kult at jeg var 40, sant? Og fortsatt ung og sprek, så jeg før meg. Og så valgte jeg det. Ja, ja. Selvfølgelig. Skikkelig fremsynte der. Ja, ja. Ja. Og så fikk jeg han Alexander da et og et halvt år, og en dag etterpå. Ja. Ja. Så, ja. Ja. Veldig greit. Ja. Kjekt å være, faktisk kjekt å være ung mor, selv om at jeg etter karene mine nå og sier at de må bli ferdig med herje fra seg. Ja, og jobb og får ikke en hjem. Og, ja. Ja. Det blir jo enklere sikkert, men det du sier, det liksom å bli tidligere fri igjen også, på en måte. Ja. Det, det er noe et valg. Ja. Ja. Noen ganger ikke, men som regel et valg. Det meste går vel bra, egentlig. Ja, så lenge innstillingen er der. Ja, ja. Ja. Tenker jeg også. Ja. Da er det disse konklusjonen. Ja, da er det. Da kommer vi til pizza, pub og kafé, men det er vi vel ferdig med, kanskje. Vi er jo raue, vet du. Ja. Og så har vi kapittel. Her får vi kjøpe Boki Mi når hun er ferdig. Ja, jeg tror nå alle har et svart kapittel, ja. I større og mindre grad. Sant? Alle går gjennom noe. Dette svarte kapitlet er jo stort for den enkelte, samme hva slags nivå det er på, skulle jeg til å si. Ja. Jeg har et svart kapittel som var ganske voldsomt, men jeg har ikke lyst til å... Akkurat biten venter jeg med. Ja. Den skal jeg heller få lov å lese om når denne boken min en eller annen gang kommer ut. Ja. Ja. Hvor langt har du kommet til å? Dette er jo første gang i jula! Hvor mange bind blir det? Ja, salt! Mein Kampf, liksom. Ja, ja Sagan om Isfolket, 21. Ja, salt! Sagan om Helena, liksom. Ja. Neida, ja. Boken min heter Å Tåre, med Å, slik at det ligger en dobbelt betydning der. Jeg skriver jo om meg, ja. Men jeg skriver som jentungen og meg, så det blir på en måte to måter å skrive på, da. Ja. Den gangen og i nuet på et eller annet vis. Jeg vet ikke om denne sjangeren jeg driver med finst, Simon. Fordi at jeg bare skriver. Ja, men det tror jeg kan ofte være det beste. Jeg er litt sånn regelbryter i alt jeg gjør, altså jeg durer på, og så tenker jeg da blir sikkert litt annerledes, og da tenker jeg kan bli litt kult. Ja. Det er ikke en moraliserende bok. Det er ikke en rågjevende bok. Men jeg håper at det kan være en bok som kan gi noe til noen som fortsatt sitter fast. Og så, måten jeg gjorde det på, det funket for meg, og så håper jeg at jeg kan si noe om det. Eller. Ja. Ja, du trenger ikke å være løvetannbarn for å gå inn på feil sti, nei, ikke nei, sant? Nei. Eller ta til venstre i en rundkjøring, du skal tenke til høyre. Helt sant. Sånn. Ja. Det er, ja. Alle har sitt å streme, uten sitt. Nettopp, ja, nettopp. Men da er boka for alle, egentlig. Eller har du tenkt på noe spesielle? Nei, jeg håper jo at hun er for alle. Ja. Det morsomste av alt at de første... Gjerne at hun blir satt over til flere språk og selv og hele verden. De hadde vært skidshow. Ja. I starten av boken så er det nesten som at det er Astrid Lindgren-bok, barnebok-aktig. Fordi at jeg føler barndommen min var litt sånn Astrid Lindgren. Ja. Bakkebygrenda, eller ja, med alle disse fantastiske rare personligheter og alt det vi fant på. Ja. Og så føler du da jentungen, da hun blir tenåring og nyvaksen og vaksen, og så ser du hvordan det bakkebygrenda endrer seg. Sant? Dette er jo litt sånn Sagan om Isfolket, tror jeg. Det er det hun ene, hun får jo til Danmark, og man bruker hekser der nede, ja, og gjorde jo det helt sånn. Ja, men du, det er jo meg. Ja, det er meg.
Jeg skal lese boka di, så leser du disse 47 der. Er det dansk at jeg måtte kjøpe mi? Ja. Nei da, jeg skal kjøpe den. Jeg skal kjøpe den, og så skal jeg kjøpe Reidar Inderbø si. Han skal gi ut bok om malermesteren. Så, ja. Ja da. Og så, når Gerbert Jetland hadde jo quiz nå, da kjøpte jeg faktisk 3 bøker med. Way! Så jeg har masse gøy quizzer. Kjøper du 3 bøker om meg? Kanskje, kanskje. Jeg får høre oss lydbok først. Ja, ok, ok. Skal lese inn selv, bare til deg. Ja, gjør det. Gjør det. Gjør det. Gleder meg. Du kan få låne studio her og sitte om helge og kveld. For det en liksom ekte innlevelse. Ja, ja, ja. Går vi over til dansk og så. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Veldig klovn. Ja. Veldig greit oppsummert. Ja. Ja. Ja, nei. Og så har vi Sundfjord. Ja, så etter til det mørke kapitlet da, så får jeg nå til Sundfjord, tok med meg karen, flyttet til Vassenden. Måtene fikk meg leilighet på, jeg også, det liksom litt sånn typisk Helena-kategorien, da, da var det jo telefonkatalog, sant? Ja. Helt sant, telefonkatalog. Der jeg åpnet opp til Vassenden, og så tok jeg øynene, og så bladde jeg siden, og så tok jeg opp her, og så gjør jeg sånn her. Der stoppet han, og så sier han, ok, en heter Ivar Sunde. Han ringer til. Sånn? Og Ivar Sunde tenker telefonen, hei, jeg heter Helena Bremen, jeg er jenta fra Havslo, jeg skal flytte til Vassa med to gutter. Og så gjorde jeg sånn og sånn en telefonkatalog, og så kom jeg til deg og så lurer på, vet du hva jeg skal bo? Og så han og alle, det var helt fantastisk. Ja, ja. Og da sa han, ta og ring opp på Store Tre, du Helena. Ja. De har en leilighet. Ja. Fikk telefonnummeret, ring til Store Tre, jeg tror jeg vek og etterpå så var jeg flyttet dit. Fantastisk. Ja. Så enkelt kan så det enkelt. Gjøres. Hvis ikke du er redd for folk. Nei, neste... Det handler om ja eller nei. Ja, og så i dag er det 1881 i stedet for. Ja. Så, Vassenden, ja. Leilighet eller et eller annet. Så sånn kom jeg dit da. Ja. Ja. Så var jeg vel et halvt av der jeg på en måte integrerte karen i barnehage, og jeg... gikk ned på Kopen på Vassen og sa, Kopen er jo en typisk sånn her trygg bygde butikk. Ja. Jeg skal ha en barnevakt. Ja, ja. Jeg var på meg en gang, for jeg visste jeg måtte ha litt frihet. Ja, ja. Fikk navnet på noen jente, og så fikk jeg barnevakt på plass. Ja. For jeg skjønte fort at skulle jeg på en måte greie å leve, overleve, så måtte jeg ha fri noen ganger. Ja. Da skulle du på kjerier på... Var kjeri på den gangen? Nei, det var jo 2001. Nei, da var det vel vekk, ja. Nei, da var det vel Treskeverket og Førde Hotel. Ja, ja. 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 Og så begynte jeg på tekniform og farge på Jølster og tok det estetiske faget der. Ja, ja. Da ble kunstneren... Da ble han vekk til livet. Ja. Men det er først nå under koronatiden og han har eksplodert. Ja. For nå har jeg fått tid til det. Det kan vi se hvis du viser albuene dine på kamera her. Begge to. Tror jeg var her og... Jeg vil ikke dra opp mer, men jeg har den rundt omkring til føtten også, tror jeg. Ja, ja. Så vi borte og se på Geir og gitt på om han nager litt. Ja, du er redd for at jeg har gneket meg litt opp i han også. Er det litt sånn... Ja, nei, glem det. Skal vi se. Da, var det alt om Sundfjord? Skal vi gå da på... Jeg møtte jo Geir da. Ja. Ja. Hvor? Hvor? Hvilket møte med folk da, Simon? Hvor skal jeg møte en Sundfjording? Eller... Ja, Førde Hotel. Førde Hotel, ja. Da sto bilselgeren og gliste i baden. Der sto han, vet du. Ja, ja. Og så gjør det våre oss da. Ja. Trygt og godt. Godt å ha noen som seter seg i ryggmargen på deg. Og... Passer litt på. Passer litt på. Ja, ja, jeg nevnte jo han så vidt her i sted, for han sa jo til meg, jeg snakket med han for en stund siden, at han hadde hørt her på Arsa podcasten og fredag, alt det som setter seg ut av huset og bort i bua sin, og tar seg en øl og hører på. Jeg tenkte, ja, dette kan bli artig, liksom ut av huset, kom litt vekk fra kjæringen, slapp av, og så ut der, og så der er Tina på podcasten. Og, jeg vil bare si til folk at dette sa han før. Ja. Ja da, Simon, det er derfor. Neida, men kos deg i bua, du Geir. Så at han må få litt fri. Han. Ja, han kommer hjem at det, og han dritleier til lang veka på jobb, skulle til å si, ikke at det er negativt på jobben, at du er jo sleten da. Og så setter han seg ned der, og så har han en evne som jeg ikke har. Ja, derfor kan jeg tenke meg, du er jo sikkert mye hjemme også, ja, men, ja, så du må få litt fri. Jeg er ikke så veldig mye. Nei, det er litt moro at du tenker opp. Ja. Takk for at du sa det. Ja. Fordi jeg kan være ned på. Du kan det, ja. Ja, ja, ja. Jeg kan godt lese døren på høglysdagen, for at jeg skal sikre meg... Tusen takk for kaffe. Og slappe av, ja, ja. Ja,
Og jeg har lært meg spesielt nå i koronatid at det er kult å være alene med Helena. Ja. Da har jeg, ja. Jeg har slitet litt før da, med å være alene over lang tid med Helena, men ja. Det viser seg at så lenge dine damer får ned skuldrene og har noe å gjøre, ja. Så greier det fint. Men du legger merke til, må ha noe å gjøre, ja. Sant? Men snakker du med deg selv også? Nei, Geir er flinkere etter det. Skal jeg si noe? Ja. Det er tenkt på intelligens. Ikke gi han da, ikke gi han da. Jeg har bare hørt det, så etter det så begynte jeg å snakke med meg. Ja, men det passer til han, Geir, da. Ja, ja. Det kommer lyd ut av meg, så jeg vet ikke helt om det indikerer på intelligens. Jeg tipper du går og nynner og maler. Ja, det gjør jeg, det gjør jeg. Hører mye på Torsheim, så hører mye på verdsmann Torbjørnsen. Ja. Og min egen søster Gro og Nesse Bremer. Det er liksom de tre der som har inspirert meg når det er å male for tiden. Ja. Men vi har litt betalt i Nelsen også når du maler. Det skal jeg gjøre, det lover jeg. Ja. Det skal jeg gjøre, faktisk. Ja. Ja. Ja, det er fantastisk bra. Nå er det veldig mange sanger som har kommet ut på Spotify også. Ja. Så han var jo i Nashville også borte og traff en dam. Jeg har bare sett før meg at han traff på sånn. Jeg synger meg i laget i hvert fall. Du lager din egen historie. Ja, gjør det. Ja, men det synger noe både kjærleik og alt. Men jeg spiller CD når jeg er på arbeidsrommet mitt. Ja. Så jeg må ha det på CD. Da må jeg finne igjen noen av de gamle bilene jeg har selv. Det blir sikkert litt styret, men der ligger det sikkert mye til Nelsen. Da skal du samle sammen litt til meg. Ja. Men du har ikke Spotify, altså. Jo, jeg har det. Ja. Men jeg har bestemt for at jeg skal bare høre på CD på arbeidsrommet mitt. Ikke spør meg kaffe, det er sånne rare greier. Jeg synes det er rart, ikke det er sånn vinylplate. Ja, det har vi i vaskekjelleren. Ja, ja. Grammofon og sånn som så du sveiver en gang. Eller? Burde hatt det. Ja, ja. jeg gjør det 90 år å rekne når det gjelder teknologi, så yes. Ja. Da har vi begynt å gjøre oss ferdig med Sunnfjord, eller? Ja, jeg tror det var ikke kjekt. Vi har sikkert snakket i flere veker om Sunnfjord, ikke da? Ja. Ja, vi har nå tatt kjærleik også. Mm. Og så Huldri og ei kyr. Ja, du, jeg vet jo at du er Huldri, men er du også ei kyr av og til? Det er jeg helt garantert sikkert. Ja, alle gjør det. Ja. Alle gjør det. Du er nok stykke. Hæ? Huldri da, ja. Det var jo en Geir som første gangen sa til meg, ja. Nyforelsket og sa på meg, og du lignet på en hulder, sa han. Ja. Og da kom Huldri frem da, og så begynte jeg å bruke da navnet når jeg var ute på stønt eller underholdt. Og, ja. Og så var det bare da en greie, et lett navn å huske for folk og. Tror du han angrer da du kom hjem med gebisse på nattbordet? Ja, vel mulig, vel mulig. Du kan ikke bare si sånn uten å forklare det, Simon. Ser han før med meg. Da må jeg si, da var en karakter som heter Geherete. Geherete. Og hun hadde gebiss. Ja. Og så fikk jeg sår i kjeften av gebisse, så jeg kjøpte meg sånn her, hva heter det, sånn vatten til gebiss på apoteket. Gebissvatten, sikkert. Det er sikkert litt det samme som jeg kjøpte da jeg fortalte det. Ja. Så puttet jeg gebisset oppi, og så la jeg det på nattbordet da. Ja. Da kom det voldsomt tørt ifra mannen min, Geir. Ikke gjør dette mot meg flere ganger. Ikke enda. Ja. Ja, men du gjorde noe riktigere enn meg da. Ja, du må fortelle, ja. Vi var jo en gjeng som skulle på, eller vi jobbet på en utplass. Jeg tror ikke dette var sånn at det var veldig gøy når vi skulle reise på tur. Så vi var veldig yrende. Og så tidlig på formiddagen vi skulle til Bergen til danske båten og det. Og så Bongas parkerte utenfor, inn på Poli, kjøpte drikk og steder, og skulle utdrikke på vei inn til Bergen også. Og så innom apoteket og kjøpte reisesjuktabletter og sånn. Og så jeg en stor boks der med bilder av hvite tenner. Så jeg bare, oi, det er sikkert sånn med hvite, du får hvite tenner. Bare røsket med den også. Og så bare, huff, opp på disken. Og betalte ut og sprette øl. Og liksom, skal vi få hvite tenner, folkens? Liksom opp noen store grønne tabletter. Jeg bare hiver innpå. Og sitte, og da begynner jo å vokse i kjeften ut og svir noe så inn i helsika, oi, helvete, og opp med døra, pum, skummer jo grønt ut av kjeften, og han der hinsitt på siden med bollen, sitter der på siden og ser, så leser han gebissrens, sånn at det er sånn som skal rense gebisset. Det var en bra start på den turen der. Fantastisk. Da må vi sve noe voldsomt i kjeften. Det gjorde det jo selvfølgelig. Ja, selvfølgelig gjorde det. Men vi skummer noen ganger med øl. Vi er jo litt like Simon på... Det er kort vei fra tanke til handling av og til, liksom. Det er veldig kort vei. Han kan ikke si at jeg eller
Du har i hvert fall gjennomføringskraft. Ja, ja, ja. Så ligger dere der. Ja, det ender ofte i mye moro. Ja. Bare, men han skal være med senere og fortelle. Jeg bare kom på denne her i et historie. Var. Gud, bedre meg. Fra at en står ned i baren og sier, ja. For jeg er svolten, jeg har lyst på kjøtt. Til at vi sitter med en hel haug med politi og havner på VG og Dagblad og sier og hører. Og, ja. Det liksom, du, ja, vi har jo. Ja, jo, ja, kom an. Jeg var jo der med Kyri. Mm. Grillet dere? Det der, skulle ønske. Ja. Men det der Kyri kommer inn. Fordi i 2005, tror jeg, ja. Så var jeg en gang på en sykkeltur opp Sundsdalen, uten hjelm. Ja. Og på vei ned at det der ble det krysset bort til Digenesvatnet. Ja, ja. Da ser du rett bort på støylen vår. Ja, ok. Ja. Det skal jeg huske på neste gang. Ja, ja, ja. Der er jeg i hvert fall en ferist. Ja. Så var det noen løse kyre som gikk til høyre der. Og Geir passerer fint, i litt større fart enn meg, og så kommer jeg. Og der hopper jeg kyr framfor meg, og jeg frontkolliderer. Det eneste Geir hører bare, nei! Og da lander jeg 5-6 meter. Og jeg lander på trynet, og knuste halve trynet, og noen virveler. Så derfor står det kyra på dine notat. Ja. Ja. Men grunnen til at jeg ville ha med... Følte du en connection til kyra? Ja, men jeg tenker jo, eller connection, hun var sikkert pist på meg, rett hår, sant? Det var en trussel. Ja. Men det skjedde så mye moro rundt, også om at jeg var ganske skadet og hatt masse problemer av siden. Ja. Det var at det kom et stort skilt opp ved Sundstad. Noen har malt et skilt av et tre, og bakom treet så står det lure kyr og blunker. Og så kommer det da en dame med grøn kjole og rødt hår syklene på en damesykkel. Og så var det 4H-gjenger, de brukte kyra i sine forestillinger. Ja. Se og Hør kom på besøk, og Per Kauto, vet du. Ja, ja. Jeg fikk de meg oppå, jeg som gikk med nakke, oppå trampolin med trekspill. Nå skal du tørre, du skal tørre. Jeg er så dårlig, men hva gjør ikke vi for å komme på? Ja, ja. Og de ville da betale meg 10 000 kroner hvis jeg fikk kjæresten med på det her. Ja. Og så fikk jeg 5000 hvis ikke jeg fikk kjæresten. Geir ville selvfølgelig ikke. Ja, han ville ikke være med på dette. Og så var det et vennepar som for til Sverige på ferie den sommeren, og så sier mannen i familien at jeg skal være nødt ned og kjøpe noen aviser. Kom opp etter med Svenska Expressen og Aftonblad og blær opp. Da står det på stor skrift. Attackerad av ilsko, pojkvennen Geir berättar. Og så var det bildet av meg som var ramskala i hele trynet, og så var det kvit rasekyrat med. Han fikk jo helt av før. Ja. Så det ble så masse moro, sant? Men tilbake til Svenska Aftonbladet. Hadde jeg ringt, hadde jeg tatt et ekstra intervju du ikke visste om? Liksom? Nei, jeg tror rett og slett det handler om, du vet jo, de roter jo i alle... Det ser jeg, ser sant? Jeg. Ja. Ja. Og så var det da Firda her da, som hadde gjort en intervju, da var en Geir med meg oppå Åsted. Ja. Og så hadde jo en Geir sagt noe som ble sitert, og så tok det da den her pojkvennen Geir berettet. Ja. Jeg glemmer det aldri. En kvit rasekyr. Ja, ja, illsint ku. Mm. Ja. Ja, nei, det er ikke bare trygt. Vet du. Det er ikke det. På huldre heller. Nei! Det er ganske skummelt å være meg. Ja. Skal vi se, vi har enda noen punkter. Og det er vel noe lyser det her. Ja! Ok, nå må vi gire opp. Ja. Firma. Det er jo hundre. Ja. Og alt annet der. Ja, alt, der, altså, der, gjør jeg, der er jeg toastmaster, der er det konferansier og visevert, sant? Jeg er kloven i barnehagen hvis noen trenger det. Jeg skriver show. Firma, de tar meg inn til underholdning. Du gjør egentlig hva som helst for penger. Ok. Jeg har lyst til å si ja, ja. Og så vet jeg hva du tenker. Ja, det er ikke mye du ikke gjør da. Innenfor artisteri. Ja, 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 ja. Så, ja. Og jeg har den innstillingen at det, litt som Pippi-mentalitet. Ja, ja. Dette har jeg gjort, for dette får jeg sikkert til. Ja, ja. Sånn, jeg ble jo med her i dag. Dette har jeg gjort. Ja. Ja, jeg har en tendens til å plumpe opp i forskjellige sånne...
Det er noen ganger bedre forberedt enn andre, men... Ja, jeg var ikke sikker på at det var det jeg snakket med heller. Ja, ja. Bare det jeg snakket med. Ja, jeg går det, ja. Da rister jeg på hovedet. Ja, men da sto jo Simon, men nå er pinnet ikke sikker lenger. Ikke alltid for meg, ja. Ja, nei, jeg har hatt nok seanser, jeg og jeg bare... Ja, jeg har en tendens til å se litt for lett på det, da. Ja. Det, og så, men det går jo bra, ja. Bare du kommer deg gjennom det, men du må jo vete det mest elementære ting. Ja, du må da, ja. Og så er det noe med nerven, at det er godt å være litt sånn kjerpa, tenker jeg da. Jeg får veldig mye nerve, og det bruker jeg til å være fokusert. Ja, nei, første toastmasteroppdraget, det var søskenbarnet mitt skulle gifte seg. Hun, det skulle være Movika, sånn og sånn, og jeg, ja, ja, sånn, jeg spørste jo meg på vinteren om jeg kunne toastmaster. Jeg, toastmaster, ja. Ja, det er sikkert bare, ja, ja, sier jeg liksom. Vær snill da. Ja. Og så kom jeg ut av brødloppet rett opp i Kvartfestivalen. Og så, og jeg er en kompis, og han også kunne egentlig ikke reise, for han skulle et eller annet, han også. Og vi ser på han, men vi kan jo reise inn i noen dager, og så reiser vi opp igjen. Mm, ja, ja. Og for seine til det ene og det andre, mistet fly, og kjørt om natta, og brura grein. Og jeg var ikke, altså, du snakket meg om null forberedelse, altså, men... Kun eneste med tanken at dette går, så er det helt ikke fint. Dette går sikkert fint. Ja, ja. Sånn, jeg har jo skjønt i ettertid også hvor mye jeg bror planlegger en sånn dag. Yes. En så yes. Hun var svett, og ja. Jeg husker jeg ringte onkelen min på vei opp i Movika. Har du en god historie eller noe? Jeg skal være sånn toastmaster. Han bare, herregud, Simon. Og hun sitter jeg, og jeg vet jobben jeg gjør før jeg kjøpt brittløp som toastmaster. Nei, ja, jeg har vært i 3-4 etterpå. Da har jeg møtt bare i forkant og litt sånn og sånn. Veldig bra. Unnskyld, Katrine og Steiner. Ja. Nei, nei, det gikk bra. Det ble et veldig fint brittløp. Helt sikkert, helt sikkert. Jeg støtter meg til jeg nest nei, eller veldig halv flaske bakke Gabrielsen bak dine løa oppe i Movika, okay. Før det begynte. Ja! Da ønsker vi hjertelig velkommen og gå ut for å røyke og telefonene setter dere på hva faen heter den? Hva heter frågan? Ja. Lydløs! Lydløs! Setter dere telefonene på. Og så, ja. Så. Går vi i gang. Oi. Neida. Men... Neida, det er veldig kjekt å være med på sånne ting. Og det er veldig kjekt. Selvfølgelig må det gå bra. Altså, vi må, ja. Jeg har lært meg at det må planlegge litt. Ja, akkurat når det gjelder sånne oppdrag, så ligger det planlegging bak. Ja, ja. Enig. Men jeg er nok ikke den som planlegger mest allikevel. Jeg liker at jeg tar litt sånn... Ja, det er jo sånn folk sier til meg, den podcasten, det er klart, det ligger jo en del på andre som jobber med show og sånt. Du vet jo hvor mye planlegging du som vet som ligger bak. Ja, yes. Jo. Da har du bare lyget. Ja. Nei, men jeg liker, altså det beste, det kjekkeste er jo når praten går litt mest mulig naturlig. Da. Der er jeg kanskje motsatt av deg. Ja. Jeg liker å forbu meg, fordi at jeg har funnet ut at da kommer den beste improvisasjonen, hvis du kan stå for best. Ja. Du blir mer avslappet. Du blir mer avslappet, og så har, ja. Nei, jeg må forebu meg. Ja. Ja, og det er liksom sånn råd til deg som skal nå ut i sånt første gang. Altså, det er jo opp... Gjer jobben! Planlegg litt. Ha en liten lapp i appen. Sånn, 1, 2, 3. Veldig smart. Ja, ja, ja. Oi, ja, meg. Show? Ja, jeg har skrevet en del show. Ja. Jeg har, hvor mange jeg har skrevet, da husker jeg en stikk, 6, 7, 8 stykker, tror jeg. Ja. Men det siste showet har jeg jo hatt Svein Østvik med meg, og Pia Haraldsen og Kim det glemte jeg etter da, Kongstad. Ja. Da var ikke det, det er jo flinke folk da. Det er veldig flinke folk, og så, ja. Men det er litt moro å dra inn disse typer den friheten, det gjør noe med showet da. Ja, ja. Sant? Jeg vet ikke hvordan jeg skal begynne den heller, men det startet med Svein, så startet det med at jeg skulle egentlig ha en annen med meg på show, og showet var nesten ferdig skrevet. Ja. Og så gikk jeg og trødde i stå over meg, og sånn, litt frustrert. Ja. Og jeg er ikke kjent for å gi meg. Nei. Sant? Og når du har den følelsen av at dette skal bli, og dette får deg til, så greier du i hvert fall ikke å gi deg. Nei. Sant? Da dette er ned i håret mitt. Charter, Svein! Ja, ja. Hvorfor kan ikke du ringe til han da, Helena? Ja. Du kan jo bare ringe til han, Helena. Ja, ja. Da ringer vi til han da. Jeg kjenner meg igjen. Og jeg ringer til han. Ja. Og det endte jo opp at han trodde det var en stalker. Ja. Så det bor at Svein trodde jeg var en stalker. Det er jo fantastisk. Men til sist så begynte han å lytte til meg. Så kom han på besøk, og så tenkte han, mens han kjører til Sunde, så tenkte han at, ja da, det er sikkert en
revy, en ungdomsrevy, lokal revy. Ja. Da kan jeg bare si til dem at vi blir med på en god fest på lørdagen, ikke sant? Ja. Fredagen, og så på lørdagen sier jeg, vet du hva, lykke til med dere, så hyggelige folk alt det der, men jeg... Ja. Jeg har ikke tid, ass. Ja. Men så greide jeg å få han til å sette seg ned, og så peker jeg... Det er kun han som tenker at jeg kjører opp til Vestlandet for å si at jeg har ikke tid. Ja, faktisk. Det viser litt hvem han er, da. Han var veldig nysgjerrig i går, da. Ja, ja. Og så setter jeg på DVD-ene mine. Jeg filmer alltid alt jeg gjør, sant? Ja. Og så endte det opp at han lo som holdt nesten på å pisse seg ut. Ja. Han forstod ikke halvparten av det jeg sa. Nei. Sant? Sognamålet der, og han skulle være med på dette. Ja. Så det var jo helt fantastisk. Ja. Ja. Og han bidro sterkt. Han er jo lett å engasjere, ser vi. Han er veldig lett å engasjere. Ja, det vet vi. Da ser vi. På godt og vondt, ja. Men det er nok mye godt igjen. Han er nok, hvis du leser litt mellom linjene, så er han nok smartere person enn han ofte utgjør seg for hver, tror jeg. Helt klart. Ja. Blir du kjent med Svein, så har du en venn for livet. Ja, ja. Det tror jeg på. Ja, ja og alt det andre han driver med nå, ja, nei, det er kanskje ikke så smart. Da får han stå for selv. Vi får håpe han legger seg flat en gang. Da men, håper jeg også. Ja, ja, ja. Ja. Men show og sånn, dere har jo, Maria har vært med deg mye. Jeg spørste hun ble sånn, dere får jo til Nordsjøen komme på bare en herregud, gang. Herregud, ja! Det er jo noe spesielt oppdrag å få. Helt fantastisk. Og så i romhjuli. Ja. Maria var så redde, stakker. Ja, dere måtte vel på sikkerhetskurs og alt omtrent. Ja, altså, vi slapp heldigvis å dukke da du hadde skjevort med, da jeg pinglet. Men vi måtte jo til legen og gjøre noe alle sære kontrollene og for å gå det, oss to hadde skrevet et show til Sakararen og noen faue dame. Ja. Visste jo ikke hvem vi skulle, sånn, eller hvem vi kom til. Helt fantastisk å oppleve det. Ja. Vi spilte for to fulle saler, og så skulle vi gå og legge oss. Jeg husker ikke helt hvordan det var, men så hører jeg plutselig at det var noen som drev og klaget til en sjef. I korridoren og hvorfor skal de få lov oss, hvorfor skal ikke vårt skift få oppleve jentene da, hvorfor kan ikke vi få oppleve jentene da, ja. Og så kom da sjefen og spør, kan det ta et show i morgen tidlig, ja, hva du mener, hvor tidlig da klokka 7, ja. Ja, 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 og så prøvde vi, nå er det bare drokk rundt, men la gå, ja, vi dritter aldri, aldri dropp alkohol, nei. I hvert fall gikk vi og la oss, ja. Jeg har aldri stått opp klokka 5:30 for å ta på meg sminke for å stå på en scene, og vi skulle varme opp og komme opp dit, og vi hadde sitt før og sett publikum, 6 mannfolk på fremste rad. Og jeg tenkte, du vet at jeg må underholde, du vil heller underholde for 200 stykker enn 3 stykker, sant? Eller, ja. Det hjelper meg også. Og Marie stod med store øyne og tok jo med bakrom og sa, vet du hva, nå må vi bare late som at dette århundres forestilling, for det blir så personlig plutselig, ja, ja. Sant? Og så ga meg gjerne fytt i grisen hvor de karene fikk gjennomgå. Ja. De gret og de lo, de hadde karakterene mine liggende over seg. Ja, men det var, helt, det var magisk å være ute i Nordsjøen. Ja. Det har jeg lyst til flere ganger. Ja. Ja. Ja, det er... Ja, det, ja. Og da vil jeg ha Marie med meg. Det må jo være med gøy meg. Med sånn at du vet jo aldri hva du får. Altså, aldri, aldri. Jo, ja. Og det der, tilbake til at det må være godt plan, at du har planlagt det godt da, fordi ja. At du... vet aldri hva scener du får skulle til å si. Ja, ja, ja. Publikum og... Ja. Ja, planlegger godt, og så kan du improvisere. Ja, ja. Da blir du den beste improvisøren. Ja, veldig bra. Pandemi, kunst og tåre, der er vi jo ferdig med. Da har vi egentlig våre gjørende, vet du. Det er det som vi har glemt, jeg kom på her nett. Vi har glemt at vi har jo smisket med Espen, om vi kjenner å spille av et par klipper. Oh, vi ja, kan jo ønske ja. Oss hver sitt, da. Ja. jeg har lyst til å ønske meg denne her, dere, for jeg var jo på showet på Lareis. Ja. Og den var jæklig fengende å gå i. Og så med litt djupere mening også, denne her med... All about the crop. All about the crop, sier vi. Og det er store søster med Grones Bremer, som er vokalisten. Ja. For å lov å telle litt om det. Ja, ja, ja. Ja, fordi at jeg har jo skrevet av showet. Ja. Og når jeg skriver show, så skriver jeg ofte voldsomt ned en sannhet. Eller, ja. Eller tema som berører meg, som opptaker meg da. Og blander det gjennom med mye humor, og så får noen folk trekke ut av de... Ja. Så treffer du noen og ikke noen, og noen ser det kun som humor på det leser jeg helt, ja. Eller så har du da regnbarka
ser alvor, sant? Akkurat All About The Crop handler All About The Crop. Ja. Jeg så skitleie, det fokuset på kropp da. Ja. At vi må slutte å ha fokus på det, og være oss selv. Ja. Det er ikke Barbie-dokker som er greia, det er formet, det er alt, det er liksom hele spekteret. Ja. Søster mi har formet. Ja. Og jeg setter meg ned med, og sa, du Gro, jeg vil ha den her All About The Baseball. Jeg vet ikke, ja. Hva du har den der. Ikke sånn når det er familien, sånn. Du synger med det. Ja, men du må alltid se, ikke sant? Alt du... Fuck, Marie. Ja, det gjør du sant. Jeg bare ser på deg som jeg pleier å spille med, og så bare legger jeg deg i se uten å spørre meg. Men i hvert fall så tenker jeg og Gro før meg og sier, dinne melodien ønsker jeg at du skal være vokalist i. Åh, jeg elsker den sangen, sier hun. Ja, men jeg vil at du skal skrive tekst igjen. Og teksten skal inneholde at du er dritleie, og at folk skal putte oss inn i disse buri der vi skal være så og så tunge, og så smale, eller så, sant, vega, flis og ingenting. Og det er noe med å si dette til en dame som faktisk vet hva jeg snakker om. Ja, ja. Sant? Og så var det så utrolig tøft at Gro bare ser på meg og sa, ja, da vil jeg. Ja, og så vil jeg ha kontrabass på dine, ønsket jeg i hvert fall i første showet da. Ja, du vet, sa Gro, jeg er like så en kontrabass og retner seg, og så strøk og ser på hoften. Kommer aldri, og jeg synes det var så kult, liksom bare, yes, jeg er jo like så en kontrabass, jeg da. Så første gangen vi framførte hadde vi kontrabass da, og så gikk vi over til vanlig bass på Larisen, som du sa. Ja. Og Gro framfører han altså så... Så jækla bass. Det er magisk. Ja, helt fantastisk. Så da er jeg veldig glad at du ønsker deg, fordi dine bør folk få lov å høre. Ja. Ja, du smedler til folk på deres meninger, så det er jo-matig. Ja, det er helt fantastisk. Ja, og så er det jo veldig kjekt å avslutte. Da blir jo slutten på podcasten nå dette her, på en måte. Da avslutter vi bra. Hvis det ikke, men du kan jo få et ønske du også, hvis du har noe som betyr mye for deg av de klippene. Ja, åh. Ja, da spiller vi hele showet av dere. Ja. Nei, da, en halv time. Nei, da er det hun Gerete med motivasjonskurset, fordi at hun fikk så mye tilbakemelding på etterpå, at jeg som dama, som privatperson, kan gå opp på scenen og være den karakteren, og by på meg selv, og vise hva jeg har, og gang og sykkelveg og sånt. uten at det har liksom vært meg. Og det skal vi gjerne si til folk, at det er jo nettopp da det gjør det, det er jo fordi at jeg, Helena, alltid har sletet med hvem jeg er i kropp. Ja. Alltid vært kronisk slanker, har på et tidspunkt havnet litt ut på fordi at jeg slanker meg hele tiden. Ja. Og det er noe sånn som kanskje folk ikke helt skjønner når det gjelder meg da. Ofte tenker de at jeg er dine som er litt høyt oppe, og dine som har voldsomt tro på seg selv i alt det jeg gjør det. Men jeg gjør det tross for alt det jeg føler. Og da er på en måte litt av svaret på Gerete da. Det er litt av min mening med det her hysteriske kvinnfolket som da kaster kleden og mer eller mindre stripper og dreger flesk og krever at mannen i publikum teker tak i bildringen sin. Og da får jeg tilbake, det er veldig befriende for mange. Og jeg sa at det er veldig viktig, altså ungdommen burde ha sitt i denne karakteren. Da fryder han meg jo, for hun er jo helt fryktelig, denne damen. Ja. Så derfor ønsker jeg meg henne. Ja. Du vet det handler om å ha deg på plass, der du skal. Oh, baby. Og så du ser så er alt på plass. Oh, baby. Det meste er på plass, er på plass. Oh, baby. Du smiler noe og ler, men hør her. Ja, det er ganske klart. Jeg er ikke tynn og smal, men jeg kan bruke alt, så du er helt galt. For jeg er rund og god, og bare tenk deg at du kan få heta deg på meg. Jeg huksa mamma og sa ikke stress med slik slanke press. Da er ikke tanken på bein så formelt til å tenke seg. Så ikke tro at idole på slott det er Barbie-kropp. Om det er da de vil ha, så kan de gå til neste stopp. Du vet det handler om å ha det på plass der du skal. Oh baby. Og så du ser så er jeg på plass. Oh baby. Det
mesta på plass, på plass. Oh baby, du smiler nå og ler, men hør her, jeg vil pakke deg om du blir sett ut og røv i min. Den tunne røv i din et lagle har sin røv, og de skal ha ho for seg selv. Jeg kunne sa mamma, hun sa ikke stress med slik slanke fest. Da du var du var, da du var ikke tanken på bein som får menn til å tenke seg. Så ikke tro at din ole på flott er en varmig kropp. Med oppskrytte greier. Det er naken yoga også. Det er for kaldt. Du kan lett forstresse deg. De sier at du får øka kroppsbevissthet. Men den bevissthet du muser over stå og gapa inn i en naken røv. Redusert selvhøytidlighet, sier de også at du får. Men den selvhøytidligheten de hadde du vel i grunn lagt ifra deg før du gikk inn. Og nå skal jeg vise deg hvorfor. Da har vi kjempet seg gjennom hele den profesjonelle lista, all improvisjon, og i tillegg får vi klipp. Jesus, da, jeg er imponert. Vi håper Geirne er fornøyd, og sikkert på andre øler, sitter og svetter ute i bua sin. Ja, så kommer vi ikke til å gå ned i bua sin på flere måneder etterpå. Kjekt å få være, Simon. Ja, nei, men det er veldig kjekt du vil komme, og så ønsker vi alle sammen en riktig god helg. Jeg synes du skulle si god jul. Nei, det kan du gjøre hvis du vil. Vi venter en stund før vi slipper okay, den her. Ok, god helg! Yeehaw!